Ett så svart med stjärners lys, ett hav så mörkt och dypt. Men jeg kjenner noen som trøtt, og de sover snart så søtt. Rundt og rundt en liten båt, så liten som din hand. Ute på havet driver den, langt, så langt fra land. Tenn din lille lykt nå. Senk ditt lille seil. Til drømmehagen. Kom, bli med meg. Hinkel, pinkel, hinkel, honk. Nå skal vi bli med. Ninkinonk. Å nei, det ninkinonken. Bli med, ninkinonken. Hvem bor her? Det konglene. Konglene venner av meg, selv om de veldig små. Og selv om det ti av dem, ses de nesten ikke nå. En kongle, to kongler, tre kongler, fire kongler, fem kongler, seks kongler, syv kongler, åtte kongler, ni kongler, ti kongler. Hvem kommer nå? Makka pakka? Makka pakka! Hallo, makka pakka! Makka pakka! Makka pakka, akka pakka, makka pakka tø. Makka pakka, appa jakka, ikka akka å. Hum dum aga pang ing ang å. Makka pakka, akka vakka, makka pakka mø. Hallo, makapaka. Hva gjør du for noe i dag? Makapaka! Du ute i hagen for å lete etter steiner? Kan vi få bli med? Makapaka! Om dem!
Makkapakka. Makkapakka. Ingen steiner her. Makkapakka. Og ingen steiner her. Hvor er alle steinene? Makkapakka! Makkapakka! Hvem kommer nå? Hinkelpinkel? Hallo, Hinkelpinkel. Hei, jeg heter Hinkelpinkel. Hinkelpinkel, tinkel, tinkel, dinkel. Hei, jeg heter Hinkelpinkel. Hinkelpinkel, klinkel, tinkel, hoi. Hallo, Hinkelpinkel. Hva gjør du for noe i dag? Går du deg en tur i hagen? Kan vi få bli med? Se på det, Hinkelpinkel. En stein. Jeg vet om noen som liker steiner. Makkapakka leter fortsatt etter steiner. Makkapakka. Makkapakka. Hinkelpinkel. Makkapakka. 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 Se hva Hinkelpinkel har med til deg. Makkapakka! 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 Se på det, Makkapakka. Hinkelpinkel har med en stein til deg. Makkapakka! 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 For en nydelig stein. Makkapakka! Tusen takk, Hinkelpinkel. Makkapakka! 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 Makkapakka!
En stein fra Hinkelpinkel. Makabaka! Hvem kommer nå? Hopsi-daisi! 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 Hallo, Hopsi-daisi! Hopsi-daisi, her er jeg! Bare jeg er Hopsi 1, bare jeg er daisi og... Hipsi, hopsi, deisi nå. Hopsi, deisi. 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 Se på det, Hopsi-daisi. En stein. Wow! Jeg vet om noen som liker steiner. Hopsi-daisi. Wow! Hopsi-daisi. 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 Makapaka, se hva Hopsi-daisi har med til deg. Se på det, Makapaka. Hopsi-daisi har med en stein til deg. For en nytelig stein. En stein fra Hopsi-daisi. Tusen takk, Hopsi-daisi. En stein fra Hinkelpinkel og en stein fra Hopsi-daisi. Makapaka! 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 Hvem kommer nå? Tomlingene.
Hallo, tomlingene. Omlinge, tomlinge, bank på her. Omlinge, tomlinge, sitt ned der. Omlinge, tomlinge, nese på snei. Omlinge, tomlinge, ja, hei på deg. Se på det, tomlingene. Steiner. Jeg vet om noen som liker steiner. Makapakka liker steiner. Makapakka, se hva tomlingene har med til deg. Se på det, Makapakka. Tomlingene fant 1, 2, 3 steiner. En stein fra tomlinge Unn. Makapakka! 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 En stein fra tomlinge O. Og en stein fra tomlinge I. For noen nydelige steiner. Tusen takk, tomlingene. En stein fra Hinkel Pinkel, og en stein fra Hopsi Deisi, og 1, 2, 3 steiner fra tomlingene. Makapakka! Hva er den lyden? Konglene. Makapakka. Thank you.
En stein fra Hinkelpinkel og en stein fra Hopsi-Deisi. Og en, to, tre steiner fra tomlingene. Og enda en stein. Hvordan havnet den steinen der? For en nydelig steinsirkel. Bakke, bakke. Og for noen nydelige venner. Er ikke det fint? Titeiene har sunget sangen sin. Nå er det leggetid, Makapaka. Makapaka! En historie. Det var en gang i drømmehagen. Hinkelpinkel ga Makapaka en stein. Hopsi-Deisi ga Makapaka en stein. En, to, tre tomlinger ga Makapaka en, to, tre steiner. Hvem ga Makapaka den steinen? De bittesmå konglene, så klart. Makapaka elsker steiner. Sove nå, Makapaka. Makapaka! Makapaka! Sove nå, Hopsi-Deisi. Sove nå, kongler. Sove nå, tomlingene. Sove nå. Thank you.
Sove nå, Ninky-Nonk. Og sove nå, Plinky-Plonk. Sove nå, alle sammen. Nei, vent nå litt. Det er noen som ikke er i seng. Hvem er det som ikke er i seng? Hinkelpinkel er ikke i seng. Bare ta det rolig, Hinkelpinkel. Vi må si ha det nå.